Hanne Nabintu Herland har de siste årene markert seg sterkt i den offentlige samfunnsdebatten, og er ikke redd for å ha meninger som bryter med det politiske korrekte. Herland er en bestselgende forfatter og religionshistoriker, og skal i denne serien møte flere profilerte personer og høre hva de har å si om samfunnstilstanden i Norge. Vi er på fasjonable Hotell Bristol i Oslo og skal møte Kristin Spitznagel, som er godt kjent fra norsk offentlighet. Hun er psykolog, seksolog, forfatter og sangerinne, spaltist i VG, og er ofte å se på TV i forbindelse med spørsmål knyttet til utfordringene som den moderne tilværelse gir oss innenfor tema som samliv, familie og seksualitet. Det er en stor glede for meg å ha deg som min gjest i dag, Kristin Spitznagel. Tusen takk for det, Hanne. Ja, du er en kjent psykolog i Norge, meget intelligent og skarp kvinne. Du er forfatter, og du er mangeårig spaltist i VG, som skriver om familie, samliv, seksualitet. Det som er temaet vårt, det er det faktum at vi er så glad fordi Gud skapte oss som kvinner. Ja. Og vi lever i en kultur hvor vi har hatt en veldig aggressiv feminisme de siste 40, kanskje enda lenger, årene. Mye av det har vært positivt, for vi har sett hvordan anerkjennelsen av kvinnen, dette med at vi har fått like politiske og sosiale rettigheter som menn, og en verdsettelse av oss, har vært veldig verdifullt. Men likevel så er det vel slik at historiens pendel har en tendens til å svinge fra den ene ytterligheten til den andre. Og i dag ser vi også at vår aggressive feminisme er bærer av noe ikke så positivt. Og hva har du som fagperson å si om dette? Hva er egentlig galt med feminismen i Norge? Ja, Hanne, jeg vil jo også kaste meg litt på det du selv sier nå med at det er utrolig mye bra med den norske feminismen for all del. Vi har masse flotte foregangskvinner og foregangsmenn som har kjempet for saken, og vi er kommet veldig langt. Men vi har så absolutt et stykke å gå fortsatt. Og det jeg tenker litt på, det er jo at hvis jeg skal få lov til å være litt kritisk, så synes jeg kanskje at den norske likestillingsdebatten lider litt under at vi har en del litt feilslåtte premisser, en del premisser som er litt motstridende, som kanskje ikke henger litt på greip, de er heller ikke alltid helt uttalt og lett å få tak på. Og det gjør at vi på en måte kommer ikke helt i havn, og at vi fortsatt trenger en debatt. Og noe av det jeg vil gjerne starte med, en av de største misforståelsene etter mitt syn, det er at man går rundt og tror at vi som kjønn er like. Det er jo det evige spørsmålet, vet du, om vi er født sånn eller er vi blitt sånn. Og da er det mange som synes og mener at disse kjønnsforskjellene, de er nå en gang noe som er tillært. Og hvis man bare kjører på med en litt sånn kjønnsnøytral barneoppdragelse, så skal vi liksom kunne viske de ut, for det bør man og skal man. Kristin, ja. Da lurer jeg på en ting. Kan det være at vår form for feminisme forsøker å fjerne forskjellene mellom kjønnene? Og kanskje det er en av årsakene til hvorfor vi har hatt en slags femininisering av mannen og en maskulinisering av kvinnen? Der tror jeg du absolutt er inne på noe. Og jeg tror kanskje at det vi lider litt under i Norge, det er jo at vi har det her sosialdemokratiske likhetsidealet vår som er så flott på så mange vis. Men det kan også fort bli litt slik at vi blir mer opptatt av likhet enn av likeverd. Og det jeg tenker er jo at det er feilslått at hvis vi skal tenke likestillingen som at en mann og en kvinne skal være like, det er jo ikke det det handler om. Det er jo likeverdet som er viktig, men likeverdet er av og til mer krevende å forholde seg til. Fordi at det krever en toleranse og en respekt og kunsten å forholde seg til ulikheten mellom mann og kvinne. For det er jo nettopp i de her forskjellene, ikke sant? Det er nettopp i kontrasten mellom maskuliniteten og femininiteten
også at det her spenningsforholdet som ligger til grunn for tiltrekningen mellom kjønnene, det der det kraftfeltet oppstår. Og når vi mister den her bipolariteten, når alle disse forskjellene utviskes så til grader, så mister vi også det her spenningsforholdet. Og det tror jeg også at vi helt klart ser i dag, i forhold til samlivet, i forhold til seksualiteten. Vi kan godt komme mer inn på det etter hvert. Og som du vet, så jo jeg født og oppvokst utenfor Norges grenser, og kom jo flyttende til Norge i voksen alder, og jeg reiser mye internasjonalt også i dag. Og jeg ser jo at utenfor Skandinavias grenser, så det veldig mange kvinner som så feminine og sterke, og som stolt over nettopp å være bærere av det feminine element inn i parforholdet, for eksempel. Og de stolt av sine høye hæler, og de stolt av sin matlaging, og de liker å bo i sin egen kropp. Og så sier de, åh, vi ser på dere vestlige kvinner, dere ser så grå og trist ut. Og mange ser i Brasil, for eksempel, nettopp det elementet der de etterlyser. Hvorfor, sier de, virker det som om dere synes det så mye dumt med det å være kvinne? Det virker som om den feminismen dere har, nesten svekker selvbildet hos kvinner. Og dere kommer i slitne, skittne jeans og med skrubbede ansikter. Hvor det blitt av femininiteten i dere? Etterlyser en del andre kvinner som ikke har vært under den påvirkningen. For det jo noe med at, som jeg bruker å si, at det feminine skal jo ikke fornektes, heller så skal det hylles. Og vi skal ikke undervurdere alt det fantastiske, iboende potensialet vi har i kraft av vår kvinnelighet. Og jeg synes også dessverre at hvis vi nå skal få lov til å være i det kritiske hjørnet, da, så synes jeg kanskje at en slagside ved feminismen også at den til tider faktisk blir både ganske estetikkfientlig, ganske seksualfientlig, og faktisk til tider temmelig kvinnefientlig. Og det var vel ikke det som var poenget. Jeg tenker at hvis jeg skal få lov til å være litt drøy, så tenker jeg at kanskje det største sviket vi som feminister har gjort mot oss selv, det jo at kvinner tenderer mot å undervurdere seg selv. Kvinner tenderer til å undervurdere andre kvinner. Og det synes jeg en skam. Jeg har advokatveninder, høyt utdannede veninder for mange år siden, snakket vi sammen, og det kom opp på bordet, og det var en av grunnene som gjorde at jeg begynte å snakke litt om dette med feminisme også. Hvor det kom fram at man nesten flau over å si at man glad i å lage mat. Det komplisert å si, jeg liker å lage mat til mannen min en fredagkveld. For at vi skal ha det hyggelig i familien. Og jeg føler at da vi heller ikke fri som kvinner. For hvis vi fri, Kristin, så må det være slik at du respekterer mitt valg, selv om jeg velger noe annet enn deg. Hvis jeg en småbarnsmor, og jeg velger å være hjemme med barna mine noen år, kanskje 5-6 år, så vil jeg forvente at du som fri kvinne respekterer meg som fri kvinne, når jeg forteller at jeg har foretatt dette valget. Har du noen refleksjoner rundt dette? Det jeg blir opptatt av, det jo noe med det her som jeg snakket om, at man har en tendens til å undervurdere kvinnen. Og så synes jeg også det litt interessant at paradoksalt nok, så er det nesten som om enkelte kvinner ikke synes å takle all den nyvunne friheten. Det er nesten som om man setter seg egne lenker og tar fra seg potensialet for en ny frihet. Fordi tidligere så har vi hatt det forhatte patriarkatet som har fortalt hvordan kvinner skulle tenke og leve sitt liv, hvordan de skulle se ut, hvordan de skulle praktisere sin seksualitet og så videre. Men nå kan jo dette patriarkatet, det kan jo egentlig bare sendes på ferie, for nå har vi jo fått de nye, korrekte, selverklærte feministene som forteller andre kvinner hvordan de skal leve, hvordan de skal tenke, hvordan de skal forholde seg til karriere og så videre. Og sånn som du var inne på i forhold til det med karriere og arbeidsliv, så er det jo fortsatt slik at vi hegner veldig om det mannlige idealet. Altså det idealet hvor mannen har kanskje vært den som på en måte har satt seg i posisjon, og man har vært opptatt av status og makt og penger, ikke sant? Men så kan man spørre seg om på en måte skal alt måles slik?
Jeg føler selv at jeg har fått to barn, og mitt første barn var jeg hjemme med til han var 3 år. Og nå vet jeg at det har vært sagt at barneoppdragelse er for viktig til å overlates til foreldrene, men den vil jeg gjerne til livs. Jeg ville aldri vært uten de 3 årene. Jeg føler på ingen måte at jeg har tapt noe i livslotteriet, fordi at jeg har offret potensielle 3 år av karriere og pensjonspoeng, fordi at jeg får så mye igjen. Og det må være min rett som en fri kvinne til å velge mitt liv, ta mine egne valg, leve konsekvensene av dem på godt og vondt, og vite at det er riktig akkurat mitt liv. For noe av det som er en utfordring ved feminismen, det har jo vært på 50-tallet var det slik at de fleste kvinnene var mye hjemme. Skjønt det var langt flere utdannet der da, også enn hva vi vil ha det til i dag. Mens når feminismen vår kom, det av det slaget vi har i dag, så ble det liksom vridd til at alt som hadde med hjemme å gjøre måtte vi vekk fra. Nå måtte vi ikke være hjemme lenger, vi måtte ikke lage mat lenger. Og vår verdi var knyttet til alt vi gjorde utenfor hjemme. Og i dag vurderer vi jo kvinnens verdi nesten utelukkende fra hva vi gjør i arbeidslivet. Vi har nesten ikke stolthet over at det er vi som føder fram barnet, ikke sant? Det er vi som ammer barnet, det er vi som har fristerinnerollen i parforholdet. Og gleden over å nettopp være det vakre kjønn som kan bringe så mye positivt på hjemmebanen. Vi er genetisk disponert for å på en måte ha en del egenskaper som er fra naturen sin side tiltenkt omsorgsoppgavene. Spesielt altså, som du er inne på, det å bære fram et barn, det å føde et barn, det å amme barnet. Vi har noen helt naturlige forutsetninger som er kjempeviktige, spesielt kanskje i begynnelsen av barnets leveår. Jeg tror selvfølgelig på alle mulige måter at både mor og far er like viktige for barnet, men det er noe med liksom, til hvilken tid og hvordan det var. Og uansett så kan vi ikke liksom henge fast ved gamle Simone de Beauvoir, litt sånn her litt sånne triste syn på kvinnekroppen som en fødselsmaskin, at det nærmest blir en slags nå finner jeg ikke helt ordene, men at det nærmest blir en slags et slags fengsel for kvinnen å bære fram et barn. Det er jo også en utfordring hvis vi får en feminisme som egentlig er kvinnefientlig, hvor vi nettopp kjemper for å bli menn, så vil vi bli så bittre, Kristin, for vi klarer ikke å bli menn samme hvor mye vi prøver. Nei, og enda godt er det. Enda godt er det. Men der ligger også kimen til en bitterhet hos kvinnen, og jeg synes med en del feminister i dag, vi er så streng og sint, og man er så full av kritikk mot mannen, og alt husarbeid er liksom lange smørbrødlister med alt som er galt med mannen. Og da får man ofte en følelse av at jo, egentlig er oss kvinner der synd på, for vi har så dårlig selvbilde. Og det er også noe med at vi er nok litt, kanskje fortsatt litt sånn identitetsforvirret i forhold til hvem vi vil være selv, og hva ønsker vi nå egentlig fra mannen, for vi er ganske doble i kommunikasjon til mannen. Vi har ønsket oss en mykere mann, og det er flott at en mann kan beherske mer den her emosjonelle nærheten og disse kvalitetene, men ok, så har mannen vært lydhør, og så prøver han å komme oss i møte på de myke verdiers arena. Ja, kjempebra, men samtidig så er det kanskje også noe med at menn må fortsatt få lov til å være menn litt på egne premisser, sånn at vi ikke på en måte kastrerer mann, ikke sant? Og så etterspør vi en mann som vi egentlig ikke vil ha. Så er jo det, sier vi jo det ofte sånn også, at vi blir jo forelsket i nettopp den mannemannen med disse musklene og dette maskuline som kommer inn og representerer tryggheten og potensen. Og så når vi har vært sammen med han noen år, og kjeftet på ham, for vi vil ha ham så myk, når han da endelig blir myk som en såpedott, da er vi ikke så interessert i ham lenger. Så det kan være nettopp dette med kjønnsforskjellene som jo skaper dynamikken i parforholdet. Det jeg tror man fort gjør, det er jo på en måte at man rett og slett kastrerer mannen, det er helt forferdelig å si. Men jeg ser også det i mine mange samtaler med kvinner opp gjennom årene, spesielt også når vi kommer inn på det med seksualitet, så spør jeg, hva er det du lengter etter? Hva er det du savner?
Og det de fleste kvinner sier, og tilgir meg for å være aldri så politisk ukorrekt, det at de savner mer den seksuelle dominansen. Jeg tror de lengter etter å kjenne den der deilige kraften i seksualiteten, i maskuliniteten til mannen. Fordi at det er på en måte det som forløser lidenskapen i henne, og som vekker henne seksuelt. Enkelte vil jo også hevde, Kristin, at du går for langt når du sier at feminismen er mannsfientlig. Hva mener du med det? Ja, jeg tror vi kvinner er utrolig flinke til å spille martyrroller og offerroller. Men så ser vi kanskje ikke hvordan vi faktisk selv begår en del krenkelser mot mannen. Vi har snakket en del om seksualitet, og der blir jeg veldig opptatt av at veldig mange kvinner ønsker selv å være normgivende. Altså den kvinnelige seksualiteten som skal være normgivende. For den er riktig, den er ren, vi snakker om den myke, vakre, kvinnelige erotikken, mens mannens seksualitet portretteres eller beskrives som noe som på en måte er primitivt, urent, skittent, det er den harde, grove, vulgariserte, pornografiske, mannlige seksualiteten. Jeg synes at det er en krenkelse av mann, hvordan vi forholder oss til manns seksualitet. Det er dette med mannens maskuline styrke portretteres negativt. Vi har en veldig høy selvmordsrate blant unge menn. Og det er en nedvurdering av typiske mannlige, tradisjonelle yrker, mens en oppvurdering da, av det feminine, så du kan nok være inne på noe der. Vi ønsker jo ikke å ha et samfunn hvor menn blir kompleksfylte, og hvor menn ikke finner sin rolle, og da blir ikke vi kvinner noe lykkelige heller. Likestillingen handler jo om likeverd, ikke sant? Og det handler om å finne en balanse mellom kjønnene. Det er jo ikke meningen at vi skal slåss. Vi skal jo prøve å leve sammen i fredelighet og ivareta både våre egne og den andres interesser. Det er jo slik at likestillingen skal jo tjene begge sak. Nå skal ikke jeg gi meg ut på noen sånne lange utredninger om krise, mannen i krise og så videre. Men jeg tror så helt klart at om kvinner har et aldri så lite identitetsissue i egne liv, hva er en kvinne og hvordan skal man leve sitt liv, så tror jeg så absolutt menn også sliter litt med å være menn på egne premisser. Og det spesielle også med feminismen, slik vi har hatt den de senere årene, er jo at den oppmuntrer til en slags kjønnskamp. Det er problematisk, og vi ser på samfunnsutviklingen at det er det. Og jeg tror det kan være på tide å slå et slag for det trofaste partnerskapet. Og minne om at ikke minst seksualiteten også, som dyrkes fram når man kan stole på hverandre, og vite at man kan være trygge på hverandre. Man kan sende mannen sin ut på en guttetur, eller man kan, ikke sant, du og jeg, eller ikke sant, man kan gå ut sammen med noen man kjenner og ha det hyggelig, uten at mannen da trenger å tenke at, og da er partneren min sikkert utro. Det skaper en veldig sødme i parforholdet mellom de to, og det kan vi snakke mer om i stedet for å bare idealisere singellivet ut på byen for å finne seg en kar. Jeg tror så absolutt at alle de omveltningene vi har gått gjennom de siste 10 årene har en kostnad ved seg. Og jeg tror at vi stadig strever litt med å finne en balanse. Jeg tenker at mye av den ganske så hedonistiske selvrealiseringen vi driver på med i vår tid, er ikke så enkel å bære som vi kanskje kunne ønske. Og her synes jeg faktisk det nesten er litt interessant at en del av våre nye landsmenn som på en måte opponerer litt mot det levesettet, kanskje skal vi lytte litt til dem. Jeg tror at vi skal ikke undervurdere viktigheten av familien som en viktig institusjon, både for å ivareta behov og livskvalitet for det enkelte individ. Vi skal aldri undervurdere viktigheten det har både for mann, for kvinne, for barna våre som skal vokse opp, at vi har disse oppløsningstilstandene som på en måte forplanter seg gjennom alle liv og i de kommende generasjoner. Hva skal vi da gjøre, Kristin, for å få en konstruktiv utvikling?
og for å få en bedre utvikling og få fokuset tilbake på en slags glede mellom kjønnene og ikke bare kamp, en hygge I hjemmet, men også et spennende arbeidsliv. Hvordan skal vi klare å være dobbeltarbeidende som kvinner og likevel beholde spensten og fristerinnerollen I parforholdene? Har du som anerkjent psykolog noe råd å gi her til oss? Jeg tror I hvert fall at det som ganske viktig, det at vi må minne oss selv på at vi kan ikke klare alt, for til slutt så blir alt vi klarer, og så klarer vi ingenting til slutt. Jeg tror at vi ferdig med å nesten skape litt et monsterideal av en sånn superkvinne, som både skal være den perfekte mamma, som skal ha hus I orden, så det kunne vært I et interiørmagasin, når de som helst, som skal bake cupcakes, selv barneselskapene skal være events på like linje med det Stordalen holder, så skal hun være en fantastisk elskerinne, så skal hun ta en doktorgrad, og så skal hun jobbe dagen rundt, og så skal hun også slå seg litt løs og drikke litt vin hele natta, og så skal hun bare ikke se ut som hun gjør noen av delene. Hun skal se ung og supernydelig ut. Altså, det blir veldig mange ting vi prøver å putte inn I den rollen. Og en ting som kanskje kan være noe å starte med, da, det jo på en måte litt, hva skal feministbegrepet inneholde? Jeg føler litt at det har vært kuppa på en måte, litt sånn fra venstresiden og en del sånne venstre-radikale stemmer, som jeg ikke identifiserer meg selv med. Jeg anser meg selv både som liberal og ganske verdikonservativ, og jeg føler at vi må få et litt mer mangfold og flere stemmer inn I debatten. For meg så koker det hele ned til det som egentlig har vært grunnpremisset I feminismen, nemlig kvinners råderett over eget liv. Jeg opptatt av individets ukrenkelige autonomi, vår mulighet til å ta egne frie valg for eget liv og leve konsekvensene og stå inne for de. Så klart. Men kanskje det litt tid for litt ettertanke og refleksjon. Hvor har vi vært? Hvor står vi nå? Hvor skal vi videre? Vi må kanskje spørre oss selv, hvor vi på vei med kvinnesaken? Og vil vi egentlig dit?